Kan du fortelle hvordan dere møttes? Det var sommer. Det var en slags fest. Jeg var midt i et brudd. Og så, plutselig, var han der. Jeg tror du har visst at han skulle gå fra deg veldig lenge. Det digg å være hjemme igjen, da. Jeg klarer ikke å komme meg opp av når jeg må være hjemme med alle barna hele tiden. Har du sagt ja til mer jobb nå? Har du det? Hater deg! Og Maria, du vil gjerne fortsette å jobbe med dette forholdet, forstår jeg deg rett da? Og Sigmund, hva tenker du nå? Ja, jeg er usikker på om jeg vil fortsette. Tror du at du og jeg kommer at vinne? Hva skjer hvis han går fra deg da? Da dør jeg. Du må lese, da. Så vet du hva som venter oss. Hvis vi blir sammen. Mamma, bare gå, ok? Men skjønner du ikke at det er en veldig sårende ting å si? Pappa dro fra mamma, og siden jeg er så redd for det, så presser jeg han kanskje ubevisst ut av forholdet. Heldigvis er du sterk da. Det kommer til å gå bra. Jeg har vært så redd for at du skal gå fra meg. Jeg vil bare si unnskyld. Det er bra. Du kan få kjærlighet. Jeg elsker